tallene, for at det vi har sett gjennom de siste 10 årene, det at det, altså, det var Arbeiderpartiet som hasteinnførte foretaksreformen, dessverre med støtte av Høyre og FRP. Men så lenge de ikke vil endre noe, så skjer det ingen forandring. Og vi trodde at Høyre skulle få til noe, men de har fått til skuffende lite. Så nå har du to blokker som ikke får til, eller som ikke vil forandre noe. Da må vi ha et alternativ, og det er det vi prøver å bli, så får folk avgjøre. Ja. Lise, det var under det ekstraordinære landsmøtet denne uken. Du ble valgt som leder. Hva er din strategi fremover nå? Har du en plan om å komme inn på, eller ønsker du å komme inn på Stortinget, sånn som Fabian? Eller hva tenker du? Nei, i motsetning til Fabian så tror jeg at tilværelsen inne på Stortinget faktisk er ganske vanskelig. For jeg har snakket med så mange stortingsansatte. Ja, det er masse status, og det er mye penger, og det er sikkert mye gøy. Men det er fryktelig lite du får gjort som folkevalgt i Norge i dag, i det demokratiet vi har.